Marianne Bratteli, kan du fortelle oss litt om det kunstneriske objektet som står mellom det og biskopen? Ja, det er en fremstilling av en pave. På en, det er en slags kanskje fransiskansk fremstilling av en pave, da. Mm-hmm. Men, ja, jeg har kalt den ikke pave, men stedfortreder. Og det er en, slik som jeg gjerne vil at en pave skal være, en ydmyk mann som er menneskenes tjener. Mm. Den lagde jeg for veldig mange år siden, i 85. Og den har stått litt i menighetssalen i St. Halvor kirke, og så har den stått hjemme hos pater Hølscher i mange år. Og jeg syns altså det var særlig pater Arno jeg i grunnen hadde med å gjøre. Men den minner litt om de nederlandske geistlige, syns jeg, uttrykk og sånn, da. Ja. Så ja, den er jo veldig sart og en følsom person. Ikke en person som brauter seg fram og viser makt. Det er det motsatte. Det er total ydmykhet. Så det er det jeg gjerne ville ha fram her, da. Så. Mm. Og så var den innom Munch-museet på din store retrospektive utstilling der i vår og sommer. Ja. Og så kom den hit. Ja. Hva tenkte du om at stedfortrederen står i bispegården? Nei, jeg har alltid hatt veldig sans for Bernt Eidsvik. Jeg syns at det er morsomt at den følger det katolske miljøet, da. Og så jeg spurte om han ville ha den stående hos seg. Og det ville han gjerne, og det var jeg veldig stolt av, da. Jeg opplever jo også Bernt som en ydmyk person. Det gjør jeg også, så. Biskop Bernt, ja. Hvilke refleksjoner har du gjort etter å ha levd med stedfortrederen noen måneder i din stue? Altså, alt det som kunstneren sier, stemmer jo. Altså, det er et sart uttrykk for en ydmyk mann, en ydmyk pave. Og jeg tror jo den er litt profetisk for den paven vi har. Er jo ganske fransiskansk og ydmyk i sin selvforståelse. Ja. Med sin forståelse av kirken tok jo også navnet Frans. Ja. Her, jeg ser en liten kontrast i allverdigheten i antrekket med det smilet som er både litt blygt litt selvironisk kanskje også. Nå kommer jeg med detaljer her som du kan protestere mot hvis du vil. Og det er en god balanse. Og så gleder jeg gleder meg over å se den hver morgen når jeg kommer inn her.